Vi merket ingenting. Vi hadde god fart, og ristet slår jo litt, og vi hoppet jo litt i sånn fart. Så vi merket ingenting spesielt, antall at vi lever noen gale, at han hevde vattnet på ene siden bak, og oppførte seg litt rart. Det er alltid ubehagelig med vatten i motorrommet, men jeg tror ikke det var noen ombord som var bekymret. Fortell, hva skjedde ut på det? Litt dramatikk, forstår jeg. Ja, vi kjørte fra sammen med de andre, og de hadde jo påstått at de skulle ta oss på i sjøen når det var litt bølger. Så lå vi 4-5 båter, og så kjørte vi forbi de største vedbunnene. Og jeg tror, jeg følte at jeg traff noe i sjøen, for båten vridde seg litt. Og så gikk han, ble det dårligere og dårligere, så tenkte jeg, faen dette for noe. Og så når vi da lukket opp motorrommet, så var det vann opp på motoren. Så var vi bak og byttet på pumpe for å få ut vannet. Og så da, når vi kom inn, da innså vi det at det dureste er å ringe redningsselskapet. For de som driver med sånn redning, det var ikke oss. Så da kom de og løyde store pumper og klarte å holde oss greit flytende til vi kom inn her. Så nå må vi komme på land. Ja. Har du anelse om hva du har truffet? Nei, har ikke det. Vi er jo veldig sånn rart. Før trodde jeg at vi hadde truffet noen fiskeredskap som lå ute i den. For båten reiste seg sånn. At jeg tenkte, så gikk han dårlig, så tenkte jeg, faen. Hva vi har truffet her da? Og så gikk jeg bak til oppdreven og så, nei, ingenting. Så da ble det litt sånn, ja. Så kjørte jeg bare fan ut, kjør rolig. Og så da bare, ja, kom vi inn her på land og så at det var en stor skade under båten. Godt mot? Ja, ja, ja. Det er jo lenge. Det er flere uker etter Bergen-Porten. Så vi kan nesten bygge en ny båt. Ikke vi, men noen andre. Ja, ja. Så dette går fint.